Har du bestilt en slik pakke fra Kina og lurer på om du kan bli smittet med det nye koronaviruset gjennom en slik pakke? Det skal vi se nærmere på nå. Det mange lurer på jo hvor lenge dette viruset kan overleve utenfor en kropp. For eksempel på en overflate eller en eller annen gjenstand. Og om det mulig å da ta på denne forurensede overflaten eller gjenstanden og overføre viruset til seg selv og bli syk. Ifølge ekspertene så det ikke engang sikkert at det mulig med dette viruset her. Faktisk så vet vi ganske lite om covid-19-viruset så langt, rett og slett fordi det et nytt virus. Og det forskerne kan gjøre, det å se på andre virus i samme familie, altså andre koronavirus, og se hvordan de har oppført seg tidligere. For eksempel SARS-viruset fra 2003 og MERS-viruset fra 2010. Og nå har forskere gått gjennom all tilgjengelig data som finnes om disse virusene, og gått gjennom hele 22 studier for å se hvordan disse virusene oppfører seg. Og det de har funnet ut at forskjellige virus fra koronavirusfamilien, de kan overleve på en overflate i opp til 9 dager. Dette overflater som papir, plast, aluminium, glass og tre. Men merk, 9 dager, det den øvre grensen, og hele spektret, det strakk seg fra 1 dag og helt opp til 9 dager. I gjennomsnitt så overlever disse virusene i 4-5 dager. Forskerne så på forskjellige typer koronavirus, men funnene var like. Men de så ikke på dette nye covid-19-viruset, for det har rett og slett ikke eksistert lenge nok til å bli studert godt nok. Og vi vet fortsatt ikke om man kan bli smittet ved å ta på en kontaminert eller forurenset overflate. Og de forskjellige koronavirusene de oppfører seg også litt forskjellige. MERS-viruset det overføres ikke så lett mellom mennesker, mens SARS-viruset det var mye mer smittsomt. Hvis en person hostet og spytt og slim landet på en overflate, og en annen person tok på denne overflaten og overførte så viruset til sine egne slimhinner, så kunne den personen bli smittet med SARS-viruset, selv flere dager senere. Men hvor sannsynlig det da at du kan bli smittet fordi du har bestilt en pakke fra Kina som inneholder covid-19-viruset? Vel, svaret på det ikke så veldig sannsynlig i det hele tatt. Det nemlig visse forutsetninger som må være på plass for at du skal bli smittet. For det første så må det være en eller annen syk person i Kina som har hostet og overført viruset til den gjenstanden som vedkommende driver og pakker inn. Så må pakken ankomme Norge raskere enn en uke, og man må anta at viruset har overlevd ferden. Og så må du da få dette viruset på hendene dine og overføre det til dine egne slimhinner gjennom øyne, nese eller munn, og på den måten bli smittet, noe vi ikke engang vet mulig. Og totalt sett så det ganske usannsynlig at alt dette klaffer. Så hvordan skal du forholde det? Vel, hvis pakken har brukt mer enn en uke til å ankomme Norge, så pakken så å si garantert uten virus. Du likevel skeptisk, vask hendene godt etter å ha håndtert og åpnet pakken, og så kan du også desinfisere den med litt sprit. Det har vist seg å være svært effektiv mot andre typer koronavirus. Da håper jeg du ble litt bedre informert. Hvis du satte pris på denne informasjonen så kan du gå tilbake og se på mine tidligere videoer her. Og så setter jeg selvfølgelig veldig stor pris på at du abonnerer på kanalen min. Ha en fin dag videre.